You're now listening to the National Rap Show. Begynner å lakke og li, men fortsatt Nash & Bam Show på den Neste fredag allerede liksom, Du gjør det, ikke sant? Føler at uka kan runde seg med god samvittighet Det noe med det Men en liten slenger på slutten her Har vi fått Ja, det var politisk stemmer, språk Vi har en gjest En gjest som ikke har vært her på mange, mange år Jørg En fra Tomtvann Tilbake i Jeg heter jo Jodski nå da, men Hvordan skal vi begynne her? Hvor vi er, ja, nå er vi på opp med månefisken her. Nå skal vi besøke han Lars Vaular, synes jeg. Og hukke opp og gjøre en låt med han til den nye skiva min. Hallo! Jeg kjenner han fra way back. Der, ja. Formålet med dokumentaren er å vise hvordan det er etter noen år pause liksom, fra selve rappinga bruker det nettverket jeg allerede har de folkene som jeg har jobbet med opp gjennom årene og sånn til å til liksom bare ja, komme tilbake liksom og bare sette meg selv på kartet ja. Hallais, hei, hei, hvordan går det? Ja, det er lenge siden ja, ja. Yes, her har du, her er studioet ditt liksom Ja, her sitter vi og... Ja, hei, Jørgen. Brore, hei. Ja. Rått. Ja, nei, for det er jo... For jeg har jo akkurat begynt da, med den skiva da, og så... Ja, det han CC, han laget dokumentar om comebacket mitt, og... Som kommer, ja, så det er et comeback da. Ja, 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 jeg driver på med en ny skive nå da. Så, som jeg skal gi ut da. Så det var jævlig kult å ha deg med på en låt der da. Vi hadde pratet om det før den gangen jeg møtte deg på, ute på byen der. Så det hadde vært jævlig rått. Tenkte at hvis vi kunne gjøre en låt først her, og så må jeg ta det derifra. Eller. At det hadde vært kult. Det er ikke bare Lars. Det er Lars Røla. Ok. Så, ja, jeg ser jo den, at du har mye å gjøre, ja. Ja, og da er det spørsmålet, hvor er Jodski i Lars Vaular? Jeg er jo her, her er jo jeg. Ja, Lars? Lars? Hva skjer? Ja, nei, jeg skal bare lage noen nye t-skjorter, da. Ok. Ja. Skal det bare handle om at du kommer tilbake, liksom? Ja. Hvor har du vært, liksom? Jeg har vært her i Oslo, stort sett. Akkurat nå så er det litt vilt plass igjen på rommet, eller? Ja, ok. Det er varmt ut og inne. Nei, det er kult at etter å ha vært fraværende i så mange år, eller at du nå liksom er klar til å komme tilbake, da. Endelig med ny skive og nytt opplegg, og at man kan få liksom, dokumentert det og vist litt. Og jeg har gjort mye i bransjen og kjenner masse folk og sånn, og jeg har liksom tenkt å vise litt av det da, og hukke opp med en del av de folkene her, og så være med. Det er litt sånn 2015, man er med steg for steg i karrieren da. Hei, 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 hei. Man byr litt på prosessen bak det, og det et comeback er da. Ja, jeg driver på å lage en ny plate. Nå, ja. Enda mer? Ja, som kommer du. Ja. Ja, jeg tror det blir dritbra. Jeg tenkte kanskje du var oppe og være med og jobbe litt på det. Og kanskje bidra. Og så har du noe som skal gi det ut heller? Hvor gammel er du nå? 37. Du er 37 år? Ja. Så skal du gjøre i rapskiver. Ja. Jeg må liksom føle at dette her, i og med at jeg vet at jeg ikke kommer til å tjene penger på ting, ja. I hvert fall kanskje spesielt en skive med deg, så hadde det vært liksom, hvis jeg vet at det er noe jeg har tro på. Ja. At det er bra, liksom. Har du med noen kule folk på skive? Ja, Lars Vaular skal kanskje være med. Oi. Ja, da er det i hvert fall én låt. Jeg må bare på toalettet. Ja. Får du penger for å stille opp hotell, eller sånn? Venners
vendetjenester? Ja, det vel ikke, vi har ikke avklart prisen enda. Jeg tror det lurt at han ikke brenner alle broene og får alle vendetjenestene her, for det tror jeg kanskje han skal gjøre på en sånn type avslutningskonsert, at nå det over, og så kan han ta noen år hvor han kanskje... Han har jobbet så lenge I bransjen at jeg sikker på at han får jobb på sånn bookingselskapen. Men jeg tror det så jævlig lurt at han skal opp på en scene og... Men det, dette dyrt. Hvis du har tid å bruke på dette her, så gjør du det. Men jeg hadde ikke brukt så mye tid på det hvis jeg var det. Så... Nei. Jo, jo. Men jeg tenker på å løfte frem deg nå. Da trenger du all drahjelp du kan overhodet få. Det jævlig kult at Lars Værlar så gira som du sier. Så... Men jeg tror du trenger mer navn også. For jeg tror at du alene skal drive en hel skive nå, når du ser kurven med 16.000 solgte, 12.000, 5.000, 2.000, 1.000, jeg vet ikke hvor mye du nede I nå. Men vi snakket liksom om for 10 år siden så solgte du et par tusen skiver, og markedet et ganske annet enn nå. Så jeg tror at du trenger jævlig mye drahjelp, og jeg tror ikke du trenger nødvendigvis, jeg regner med at du har en del kontakter fortsatt, at det ikke helt over, selv om det på en måte tallene og alt tilsier det. Jesse! Jesse! Jeg kom på nå, men kanskje jeg skulle ringe Leo Eikers. Han gjør jo jævlig bra sånn manager-ting for Lars Vøvlar og ja, så alle de bra Bergensguttene, A-laget og... Jeg prøver å Skype han og se hva han sier for noe. Jeg tipper han med, altså. Ja, rått. Ok, jeg skal se... Sånn, da ringer han. Hallais, Leo! Hva som skjer? Hallo! Hallo, går det bra, eller? Hæ? Ja, hallo, man. Litt dårlig dekning her. Hvordan fikk du Skype-kontakten med, man? Nei, jeg fikk det hos han, Lars Vøvlar. Ok, fett. Ja. Vi jo kompiser. Er du med ham nå? Nei. Ok. Nei, for du skjønner at jeg driver på og skal gjøre et nytt album. Og så tenkte jeg, du gjør jo mye bra som du jobber med, liksom av Vøvlar og A-lag, og jeg trenger jo noen til å gjøre litt sånn manager-ting og sånne ting da. Så jeg tenkte kanskje du hadde vært duden til å gjøre det, at det hadde vært jævlig fett. Jeg må bare være ærlig og si at jeg gjør jo mye bra for tiden. Jeg alt for opptatt med Syriakrisen og flyktningene, og jeg har ikke tid til mer vedledighet for å si det rett ut, mann. Hva har du tenkt på da? 2 sekunder, mann. Det Sanja. Det skal gå der, stemme slutt. Det skal gå der, stemme. Det skal gå der. Nei, bare, jeg må jobbe virkelig, mann. Jeg må skrive en tale, jeg skal holde en sånn appell I dag. Så jeg litt opptatt, men jeg kan gi deg lyd, mann. Ok, ja. Jeg må sjekke ut almen når det kommer ut, mann. Og hvis jeg liker det, poster det på Facebook, Twitter, du vet. Jeg kjører på skiven når den kommer ut, mann. Ok, ja, fett, kult. Tusen takk, mann. Ja. Yeah. Hallo. Ja, ja. Ja, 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 ja. Vi utover studio til Per Heimly nå. Skal se. Jeg prøvde å ringe han, men han tok ikke telefon. Der han da. Hallo, Per. Hallo. Hallo, Sven. Hei, går det bra? Yes, takk for sist. Ja. Ja. Er du på vei opp på kontoret, eller? Ja. Hva du gjør for deg? Nei, jeg skulle prate med deg om noe... Ok. Noe greier. Så... Jeg må bli med og ta en kaffe, da. Ja, ok. Det selv mann å se. Det en kamera. Det en kamera? Ja. Ja. Ja, ja, det går kjempebra. Jeg står ut med ny plate nå. Og... Ok, jeg håper det går bra det da. Ja, ja jeg driver på, og så tenkte jeg jo at, at det viktig, vi har jo jobbet sammen før, og da det jo viktig at jeg har en bra liksom visuelle rundt det er kult. Og, ja, og så liksom med bilder og video, at det er liksom... at det passer inn, at det liksom, ja, at det ordentlige greier, da.
Men det har fått fotograf. Nei, jeg lurte på om du så bare at vi kunne kanskje ha gjort funnet på noe der da, at bare bare at det kanskje har vært noe vært en greie da. Så altså hva du sa at nei, om du kanskje kunne ta de bildene og kanskje gjort en video eller noe sånt og og, ja. Nei, Jørgen, altså, jeg har gjort en video da, det var artig det da. Ja, det var det jeg også tenkte. Det var jævlig, og det blir ikke noe budsjett på denne her nå. Nei, det har ikke tenkt så langt, egentlig. Jeg tar liksom jobber som jeg har lyst til å gjøre, ikke sant? Sorry, altså, du en kul fyr, da. Ja. Du ga oss noen bra låter på 2000-tallet, men ja. Jeg må bare konst om store ting. Ja, nei, men jeg må bare gå og jobbe, altså. Ja. Men bare sitte, ja. Herregud. Bare sitte. Ja, ja, tusen takk for kaffen. At, ta mer kaffe, men jeg må jo jobbe litt selv, altså. Du vet hvor døra er. Ja. Okay. Ikke til, da. Nå har vi fått gjort ganske mye greier, så jeg spanderer. Nå får vi oss noe mat, og så tar vi en liten pause, og så ser vi, fortsatt vi etterpå. Er det avvist? Cese? Kan du ta... Nå har bransjen forandret seg litt siden sist jeg var her, men mange av de jeg kjenner er jo med. Hallo, det går bra. Det var lenge siden. Ja, som faen. Gå rundt den der. Jeg synes det er interessant at det er en organisk greie der da. Ikke du liksom for lengst gått over til rock og reggae og alt det greiene der? Ja, jeg føler jo at den dokumentaren kan bety at jeg liksom kommer med... La oss tilbake i søkelyset. Hallei, Sondre! Nå slett plata, at det blir litt oppmerksomhet rundt det. Og, jeg skal ut med en ny skive nå og greier. Og... Kaffa. Ja. Og, vi ses. Ha det. Ja, det blir en slags snakkis. Og at folk får se liksom hvordan det egentlig er da. Hallei, hei, Asbjørn! Hallo, det går bra. Yes. Ja, bra, du da. Ja, nei, det går dritbra. Jeg kom ut med en ny skive nå og greier. Og... Ny plate og tungt vann da, eller? Nei, Jodski, som er ny skive der. Det... Oh, ja, yes. Send meg gjerne en mail eller et eller annet. Ok. Så når det skjer noe mer. Ja. Jobb uten det. Jørgen! Ok, Oi, hva driter du med for da? Hva da? Er de på å lage en ny skive nå? Ja, og da skal jeg få ordnet opp med alle sammen. Så slapp det. Ja. Hva er det for musikk du lager? Det er alt stream nå. Jeg mener at jeg skal gjøre det, og så kan jeg ordne... Du skylder med penger! Nei. Hvor har du telefonen da? Nei, men jeg har adressen her. Hvor du fant den? Det står på nett faktisk. Fy faen. Det er ikke her. Det er jo en plass her. Det er jo på sånn Gunnar Greve. Norges rikeste manager. Det blir ordning. Halleis! Hva faen er du her? Det var lenge siden. Ja! Halleis, går det bra, eller? Hva er det i all verden? Hva
filmer? Ja, det laget dokumentar. Dokumentar? Det var ja. Ikke ventet. Hva greien? Nei, jeg har gått dit, ja. Opp hit? Ja, ja. Hvor de helst ikke fant du frem da? På sånn GPS. Men adressen min fant du? Det ligger på internett. Nei. Ja. Nei. Det er så greit at jeg kommer med en ny plate. Nei, de har jobbet med en ny plate der. Dumpen, nei, det er Jodski da. Og så de har laget dokumentar om det da. Ja. Hva, du skal slippe ny... Du holder på å jobbe med en ny skive? Ja. Med soloprosjekt, liksom? Ja. Som jeg skal nå, og så nå filmer vi litt at jeg går tilbake og prøver liksom, og nå skal jeg liksom legge grunnlaget da for å kunne... Jeg skal bare svare, hvis du gir meg ett sekund, skal jeg bare svare på den. Ja. Ja, nei, for jeg tenkte om ikke du, om du kunne være manager da, så hjelp meg med å få det på... Om jeg? Ja. For jeg vil jo liksom ha de beste folkene på lag da. Så... Gi meg to sekunder, jeg skal bare svare på den. Har du snakket med Christer Falk? Både mer tid og kanskje mer... Kanskje han hadde skjønt greiene bedre enn meg? Jeg har jo snakket med han, ja. Jeg tror kanskje ikke det... Gi meg ett sekund. Ja. Det jeg må tenke litt på det, ja, sier Jørgen. Vi har jo helt seriøst, vi har vært denne veien før. Det funket jo ikke. Nei, hvis jeg skal være helt 100% ærlig, så tror jeg liksom at hadde det vært deg, jeg hadde heller tenkt på litt andre ting. Det er Avisa Nordland, fete anmeldelser du har skrevet der. Hm? Ja, det var kronikker, det er ikke anmeldelser. Det var kronikker. Jeg har ganske dritgrå og dårlig tid. Jeg skal være på et arrangement. Ok, ja. Kanskje du tar, så... kanskje du bare chiller her, og så... Jeg skal stikke rett til å ta kaffe. Skal du okay. Gå ned igjennom? Ja... BT-banen er rett oppe i gaten her. Ok. 100 meter. Ok, ja. Så stikker du... Hvorfor du går den veien, tenker jeg. Ja, det er jo kult det, egentlig. Det er dinget. Ja. Det er kjipt å gå opp igjen, men det er nesten litt kjipt å gå ned. Altså. Ja. Hvordan det gikk? Ja. Nei, altså Gunnar er jo Gunnar. Du må liksom ta han litt for det. Han er en opptatt fyr. Det var litt dumt at han foreslo han Christer kanskje da. Det var litt... Men, ja. Jeg trenger jo ikke han for å få det her til å funke. Egentlig. Nå er vi jo godt i gang. Det er fredag. Jeg tenker at vi skal gå ut på byen i dag og bare se, møte noen kule folk og sånn. Jeg tenker at vi tar og ringer en kompis. Skal vi se. Bare opp en FaceTime. En litt treng maskin. Der ja! Skal vi ned den. Ok. Da ringer jeg. Så sier jeg, Chirag Karpe. Yes! Hallo, hallo! Chirag! Hva skjer? Nei, jeg hører deg ikke. Veldig litt. Vi må... Hei! Hei, Chirag! Hei, Jørgen. Hei, hvor det går? Ok, nei, for at jeg hørte noen som sa at du skulle på byen, og... Hva tenker du på? Nei, jeg tenkte at du skulle gå ned på liksom angstbar eller et eller annet sånt, og drikke noen drinker, og litt sånn... Har jo vært fett. Men hei, er Magdi der, eller? Er det du sammen med Magdi nå, eller? Ja, jeg er sammen med Magdi. Ok. Hallo, hei! Hallo! Ja. Ok. Han hilser i hvert fall. Ja, men... Men du må ha det kul på byen og sånn, så Jørgen, det ja. Hadde det fett, så snakkes vi, du ringer jo alle til, så vi snakkes bare på telefonen eller noe. Ja, du, jeg ringer deg senere i kveld, og så hører jeg hvor det er, så hukker vi opp da. Ok.
Ja, jeg tror vi skal se han, Edmund Ortega og de, Nico her, men det rett før de skal på, så de sikkert baker og liksom tar en shot og varmer opp og gjør de her tingene. Har du snakket med dem? Nei. Jeg har nummeret til han, Nico da, men jeg tenkte det beste om jeg kom personlig. Ja. Hvordan det med livet backstage for den som aldri har vært der? Nei, det jo kult å være backstage, så det jo en stund siden jeg har vært mye selv da, men det jo liksom sånn egen stemning, og det liksom alle folkene som liksom lager underholdning, og alle har den samme sånn her, booster seg opp, og ja, liksom varmer opp stemmen, og tar seg en drink, og bare går rundt og hører på bra musikk, og får liksom, og liksom alle guttene i forskjellige rommene har samme liksom fokus, og det liksom litt sånn parallelt univers da, jeg føler jeg litt ivaretatt, og så det, ja. Det är lite av feelingen med hela festivalgrejen och Hallå is. Admiral P fan fett. Det är Nico, dritkult. Fan rått. Ja, dritkult. Vi fett show nu oss. Så snart. Ja. Så jag tror jag kommer just vi ger oss vi tränger lite tid för att chilla lite grann så vi kan Jag varmer upp stämmen. Okej, okay, ja men det blir kult show då, det blir Jag varmer upp stämmen. Vi varmer upp stämmen. Okej. Okay. Alltså då. Kan du komma hit? Kan du komma hit? Du kan se det bare et liv, du kan se det bare. Ja, du kan se det har alt, det vi driter så inn. Vi drar det bare. Nei, men faen! Tommy fra Turboneger! Halla, går det bra? Seriøst. Ja. Men du, jeg prøvde å få tak i han, Thomas Seltzer. Og Thomas Seltzer, men han ville ikke svare ikke på meldingen min. Halla, heis, heis! Det er en fett show, jævlig fett. Halla, Paul, for faen! Nei, homies, dritfett. Jævlig kult. Kanskje er greia, ja. Er det partyen her, eller? Nei, vi har spilt, da. Så jeg tror vi skal videre et sted. Ja, det er på afterparty, da, eller? Det er greia, da. Ja, det er vel noen greier etterpå, jeg tror jeg. Det er en sånn listegreier, da. Men vi kan ikke ordne deg på lista til det, eller? Nei, jeg vet ikke det. Du vet jo hvordan det er, Jørgen. Det er jævla... Ja, er det lukka party, liksom, eller? Bare... Men jeg har jo levert lista på den for lenge siden, den festen. Så... På after party? Lista har vært full ganske lenge, så jeg har skrevet på Facebook. Hvor er den, da? Jeg husker ikke hva det er. Jeg husker ikke hva det er. På løkka? På løkka, ja. Nei, kom igjen! Ja, det var et jævlig bra konsert, det var det jo. Så, ja, jeg vet ikke hvor det afterparty var, sånn det er ikke så jævlig nøye egentlig. Det. Men, ja, vi fikk noe sett, det var kult. Vi fikk å hilse på i hvert fall, og, ja. Så det var kult. Ja, så skal vi dra ned på en annen party da, så det tror vi er ganske kult. Jeg tror kanskje, jeg er ikke sikker på hvem som heter, du klarer ikke å klisje der. Og... Det blir rått. Jeg gleder meg til. Det blir kult. Har dagen vært det du forventer? Ja, jeg har fått møtt mye folk i hvert fall. Det er kanskje ikke akkurat sånn som jeg håpet, men det gjør det jo aldri når man skal gjøre ting eller lansere, så det er ikke alt som klaffer bestandig. Det er jo... Det kommer jo noe bra ut, og jeg føler vi har fått prate litt med litt folk og fått litt tips i hvert fall. Og litt... ja. Jeg vet ikke om jeg er klart å ta tak i det etter den dagen jeg har fått med å få slappe av litt og liksom vet litt hvor jeg skal begynne da. Og på en måte ta det til neste nivå. Prøv å ringe han Håvard, vet hvor han er.
tror ikke han på den festen der. Svar. Han gikk sikkert opp igjen da. Jeg prøver den en gang til. At man kan begynne på en sånn ny frisk i morgen, back in nu. Du har masse nye erfaringer og mye... Ja, mye å tenke på, men også mye altså, energi til å gjøre det. Gjør det bra. Ja, faen, så jeg tror jeg bare setter meg litt der borte. Vi har gjort mye i hvert fall. Jeg føler at vi er i gang, at ballen ruller. Ja, det går bra. Det går bra. Det går bra. Kanskje ikke man skal sikte så høyt som vi tenkte først, men det liksom, man må alltid justere litt etter forholdene. Hei, Sandra. Hei. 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 Hvordan går det? Nei, det går så fint. Hva skal du ta med? Nei, jeg bare har en liten pause. For, ja. Går det bra med? Ja, det går bra. Jeg kommer med en ny skive nå. Ja, som er tilbake til hiphop-greia. Ja. Kanskje du har lyst til å være med på det også? Det, det kommer til å bli jævlig fett. Ja. Men det er kult, men da sender jeg jo et... Ok, ja. Ja, men hyggelig å se dere da. Yes. Tusen takk skal du ha. Yes. Takk. Ha det. Nå er jeg så heldig at jeg kjenner mye, mye folk, sånn at for meg er det kanskje litt lettere enn for en annen person da. Og det er jo, altså ja, ikke alle som er så heldige. Greia? Ja. Hva er du med for da? Nei, herregud, det er ikke noe å være sur for. Vær sur for? Ja. Det er ikke noe å være sur for. Hallo, jeg 40 år, jeg må kjenne spennene dine. Og en kliss har dritten gående, liksom. Jeg nødt til å peite på med de tingene. Mhm. Greit. Jeg hadde fri i kveld uansett, hva faen, liksom. Mm. Det er... Shit. Ja, altså, det er jo litt annerledes enn det var, for at før var det jo mer sånn... Ting er litt mer fragmentert. Og da, så det tar jo litt tid å komme seg inn i. Å skulle liksom tilpasse seg til det. Og det er ikke bare nye medier, men det er liksom en ny hverdag på mange måter. Det er jo mye streaming og sånn. Dermed, det må jeg sette meg inn i. Men det hadde jo vært kult å trykke opp vinyl. Kanskje ikke for en flying start, men i hvert fall en start som vi er inne på nå. Takk. Ja,
hallo du Jørgen, jeg fikk den meldingen om å være med på den nye videoen, og det kan du bare glemme fullstendig, det noe dritt, og du får holde på med den min fantile dritten selv, jeg orker aldri å være med på det mer, aldri mer. Prat om den vanskelige tida. Gå på en smell, gå på en tell, så skal du nok se at du klarer å få det til. La oss prate om den vanskelige tida. De blir glad når du snakker om den vanskelige tida. Gå på en smell, gå på en tell. Vi driter vel i hva det du har av meg. Seriøst, hva det du vil høre? At jeg var mye ute og var helt ute av det før. At jeg var fett ute og kjør. At jeg var fett i gæren, som om de ikke trodde det fra før. De elsker når du får en sats.